Hei sann! Navnet mitt er Bjørn. Jeg jobber som naturveileder på besøkssenter Rovdyr Flå. Og nå tenkte jeg at jeg skulle fortelle deg fem ting som du kanskje ikke visste om ulv. Bli med meg, ja! Visste du for eksempel at alfa-ulven, det finnes ikke ute i det fri? Uttrykket det stammer fra forskning i en dyrepark i 1947, og det var en mann kalt Rudolf Schenkel som fant på dette uttrykket med alfa-ulver. I dag vet vi at lederen i en ulveflokk rett og slett er mor og far. Akkurat som i våre flokker, det. Ja, hunden dere, den stammer jo faktisk fra intet mindre enn ulven. Det var jo en gang for rundt 35 000 år siden at ulven begynte å bli domestisert. Så alle hunder i hele verden, til og med chihuahuan, stammer altså fra ulven og regnes fremdeles som den samme art. Kult! Visste du det at ulver, når de blir voksne og skal flytte hjemmefra, ja, da er det ikke noe kortdistanse flytter seg jo det. Nei, de kan flytte enorme avstander og kan vandre Norge på langs og på tvers i søken etter et nytt leveområde. Og unge, uerfarne ulver, ja, de kan rote seg bort i mye rare situasjoner. Så derfor ser vi ofte at disse her unge dyra kan oppføre seg litt annerledes enn det vi tenker at ulver skal gjøre. Mange tenker jo på ulven som et skikkelig villmarksdyr. Men sannheten er den at ulver, de er ekstremt tilpasningsdyktige, og ofte er å finne i kulturlandskapet, akkurat som med rødreven. Det er jo der det er mest mat! Man hører jo ofte om når ulver tar sau. Og selvfølgelig kan ulver drepe sauer. Men visste du det at det er ikke ulven som tar flest sauer? Nei, det er faktisk jerven. Forklaringen er ganske enkelt. Vi har færre ulv enn jerv. Og jerven den har vi i områder hvor det er mye sau på beite. Så ulven får ofte mer oppmerksomhet, selv om det er den som tar minst sau av de fire store rovdyra. Thank you.